Sandnes-bandet, ingenting ga oss blod på tannene i alt Sandnes, så vi gikk ut og fant oss ennå et Sandnes-bandet å hive inn i studio. California Reaper Alles, ikke uten noen ennå, men de har en demokassett som de prøver å få kontrakt på, eller så har de plateselskap i ryggen. Men kanskje dere skal få presentere dere først? Ja, det er Trond Anfinsen. Du spiller? Spiller gitar. Det er Oddi på vokal. Det er Jonny på bass. Jeg har ut på tromme. Dere har altså vært i studio og spilt en demokassett. Har ikke kommet lenger enn det ennå? Nei, vi har ikke kommet. Det er det vi har å by på foreløpig. Hvor gjorde dere dette? Det gjorde vi i august. August, ja. Akkurat. California Über Alles, hvor lenge har dere holdt på? Jeg har holdt på et års tid. Ellers før så har vi spilt litt sånn her og nede sammen. Det var jo tysklingende navn. Er dere sikre på at dere kommer fra Sandnes? Ja. Ja, jeg vet ikke. Ja, men det er ikke. Jeg er litt usikker på det, ja. Nei, det er ekte Sandnes navn det, men det høres gjerne ikke sånn ut, men det er faktisk det. Jeg henter det fra sanger Dead Kennedys. Ja. Ja. Har dere noe spesielt forhold til de, kanskje? Ja, noen av oss har. Ikke annet enn at vi likte navnet. Det er navnet. Ja, det er jo bra. Vi sitter og ler med, ja, så er det kjekt når vi hører på det, så er det sånn. Men det er ikke punk dere spiller? Åh, politisk punk. Politisk punk? Nei, vi spiller ikke punk, altså. Bare ha det på det rene, det gjør vi ikke. Vi skal ta og spille dere i reklamepausene våre, så publikum kan få høre litt på demoen, så de skal jo få avklart akkurat det, ja. Ja. Utekvelder og sånt, spiller dere mye ute? Det er stort siden nå har vi spilt ute. Sommerferien har vi siste. Ja. Men det... Nå fremme gjør noe, så skal vi, så tar vi imot alt vi kan av spilljobber. Nå skal vi, nå er vi liksom klar til å sette i gang, da. Nå skal vi spille der vi får anledning til, hvor som helst. Har dere fått besøkt Stavanger? Nei, vi har vært med på, hva er det heter? Ellerock. Ellerock, ja. Det er jo en mer eller mindre suksess. Det var jo bare en sang, da, det var sånn... Litt travelt opplegg da, opp på scenen og spille, altså bare komme seg ned igjen, det ble litt for hektisk, så nå håper vi jo på å få en spiller litt for oss selv da. Dere har jo fått plateselskap i ryggen, det er jo ikke så lett for lokale band, og hvordan har det gått til? Ja, det var, jeg var på Kvadrat, og så fant jeg en sånn lapp med noe sånn undersøkelse om en som hadde tenkt å starte plateselskap da. Så skulle du krysse på diverse, så la jeg med demoen tilfeldigvis da. Og så gikk det et par dager vel, så fikk jeg meg telefonen da, og så... Siden så har vi bare kommet mer og mer i kontakt med han da. Har dere kontrakt? Det har vi ikke, nei. Har ikke det. Han har jo ikke kommet i gang sikkert med dette plateselskapet enda da, så... Det er han, kan vi si, Jan Våland Johansen har kommet i kontakt med, så... Skal starte plateselskapet. Han har gitt oss tillit og har lyst til å... Prøve å begynne med oss, da. Det er jo kjempefint. Men dere føler det som interessant å være første band på en helt ny label, sånn som det? Ja, klart det. Det er kjempeinspirasjon. Du føler et ansvar også, liksom. Tillegg til at det er en veldig inspirasjon, liksom, for... Det har jo sin økonomiske side, og... Jeg håper jo at det kommer til å selge litt, da, for å si det sånn. Vi har tro på det selv, da. Det er viktig at vi har. Det er jo spørsmålet liksom hvordan publikum vil ta det. Vi liker det jo veldig godt selv. Vi er fornøyde med det vi gjør selv, så er det spørsmålet om det vil selge eller ikke. Og det vil jo vise seg til en viss grad når vi kommer oss ut og får spill for folk, da. Har du fått noen respons på denne demoen? Ja, vi har vel vært litt sløve med den. Vi har ikke vært så flinke til oss å sende den ut selv, men når han Jan kom da, så har han vært veldig til å springe rundt og vise den til folk. Og... Men det er stort siden... Vi har helst spilt den for kamerater og sånt. Og... Ja, det er jo stort siden vi spilte den, så vi har liksom kommet oss videre, liksom. Lært mye av det oppholdet i studio, og hva vi må gjøre for at det skal bli bedre. Og... Det er en del ting som mangler på demoen da, så... Så ikke mangler i musikken vår nå, da.
Hva tid er det dere går i studio med tanke på plateutgivelsen? Ja. Det blir ikke et par-tre måneder til. Ja. Når vi føler oss klar, liksom, det er viktig. Vi har ikke noe, egentlig noe deadline, sånn sett. Vi må bare gjøre oss klar, men vi er jo annige til, og vi har jo lyst til å komme i gang fortest mulig. Material og sånt, har dere det klar, de sangene dere vil ha med? Nei, vi har ikke... Vi har ikke nok låter enda. Vi har nok låter til en LP da, men vi vil jo ha litt mer vi kan velge imot, liksom. Bare prøve å være produktiv frem igjen og lage... Lage med det, og... Det er i hvert fall gitt blod på tannet der, når vi kom i kontakt med han. Det er i hvert fall ført at vi har blitt... Kjempe mer produktiv og jobbet mye mer målrettet, for å si det sånn. Har det blitt en... Ganske mange nye sanger det siste år, i og med dette her da. Ja, dere har hatt en lang periode hvor dere bare har øvd nå, har jeg fått inntrykk av. Og mye nye sanger her. Jeg kan si at vi har hatt en periode der han er her og vært i... Vært i militæret og ute på seilskuter og greier, så klarte vi å få han til å dimme da til slutt. Så. Kan vi sende ut en ny oppfordring, nekt militæret? I sånn lov. Ja, låg er dere nede da, så lenge han var vekket? Han var hjemme litt sånn. Vi øvde litt for oss selv også, og prøvde å lage ting, og, men det er jo litt amputert da, når man mangler en mann. Det var en skikkelig domperiode, for å si det sånn, altså. Men det var jo ikke mer enn et par-tre måneder. Jeg var i matlaleiren, altså. Hva, dere har vært den samme besetningen hele veien? Ja, stort sett. Vi begynte litt annerledes. Vi begynte med en annen... Vokalist. En annen sanger. Så fikk vi en Odi da, så... Ja, og stort sett vår også da. Bare helt inn i spebegynnelsen, det var litt annerledes. Sandnes, hvordan føler dere om hjembyen deres? Er det noe miljø å vokse og utvikle seg i, eller? Nei. Altså, da er følelsen av at det er jo ingen plass du kan få spillejobber, liksom. Det, Sandnes er vel blitt et veldig belastet uttrykk, for å si det sånn. Sandnes folk sa det. Før så hadde du hadde jo rockeklubb, eller... På Harbo. Ja, Harbo Café, liksom, og så hadde du en plass etter Atlantis, men det har vi stått. Ja. Atlantis hadde jo nettopp lagt en syke rock'n'roll-scene, så egnet seg veldig godt. Til konserter, men de har jo... Mangler liksom en plass der rockegutter og sånt kan samles og drikke kaffe. Og prate. Liksom en... Dere hadde før, men nå har dere mistet det, altså. Ja... Ja, altså det... Jeg tror ikke... Så folk i Sandnes, de vil ha... De vil ha Bruce Springsteen, altså, og sånt. Og lokalrock, det er ikke så interessant. Kanskje ingenting har et veldig bra publikum, da. Det må de jo ha med tanke på, de har måttet si litt, men de er litt spesielle. Det er kanskje typisk gearband. Ja. Prøv dere å komme dere ut av Sandnes. Hvordan er Norge? Ser dere på hele Norge som markedet dere, og hele Europa, kanskje? Hele verden. Hele verden. Norge, ja. Så der har dere ambisjonene i orden. Dere skal bli store. Prøv å gjøre det beste ut av det, og se hva langt man rekker. Kunne dere tenkt dere levd av det? Ja, det er jo. Ja, målet må jo kunne være å si at jeg spiller musikk og jeg lever av det, liksom. Liksom, få leve av hobbyen din, det må jo være drømmen, liksom. Det er jo det kjekkeste mer, liksom. Det er jo det. Det er godt å høre at lokalbands er så ambisiøse at de tør å si at de vil leve av det også, synes jeg. Det er det. Men de er ikke genert, det. Det er godt. Ja. Skal ha alt. Vi håper at plateselskapet der kan ta oss og... Føre en ny dimensjon til dette med lokal musikk. Etter finnes ett plateselskap til i Stavanger som har gitt ut. Det går fremover. Ja. Ja, men det er vel en bølge her som bygger seg opp nå, liksom. Har jo september en som satt i gang at det kan være bra å komme fra Stavanger, liksom. Ja. Det virker liksom som... Det var jo for bølge tidligere Stavanger sammen også, men nå virker som... Nå har det kommet for å bli det på en mer måte, liksom. Ja, og nå har jo bølger slått ut over landegrensen også mye større grad enn siste gang. Det må være stimulerende, for det ble jo gitt ut enorme mengder musikk her i distriktet nå. Ja, nå i siste så har det kommet seg veldig, og det er jo kjempe inspirasjon for hele rockemiljøet, det er jo klart. Det er nærmest jo en CD i uka nesten fra Stavanger og Rogaland.
Vi har gitt ut mye musikk på Sandnes. Vi har jo ingenting da, så kommer dere og... Det var en blues. Det er en bluesplade, ja. Blues. Pene Bæren og... De har noen av... Han Sol. Sol, ja. Jeg liker veldig godt blues i Sandnes. Det slår godt an, tenker jeg. Den liker ikke mer. Eller ikke jeg i alle fall. Ja, et mitt hat til bluesen. Hva du sier? Men... Det må være det samme. Ja, du vil ikke gå noe særlig inn på det. Nei. Greit. Kan du ikke helt ta oss og spille en sang for oss? Ja. Det ligger jo noen gitarer her, så... Så blir det vel ikke blues, da? Jeg rester meg en mix, det er en versjon av en sang, da. En annen sang vi har. En annen versjon av den, liksom. Jeg har jo fått hørt demoen så vidt, men det skal jo bli spennende. Ja, det her. Den er litt, råere til vanlig, da. Med... Først på gitaren og litt forskjellig sånn, men... Vi fant ut at det passet, liksom. Vi gjerne gjør en sang på den måten. Det har blitt ganske spennende i studioversjonene våre av til forskjellige band også. Ja. Gi det et forsøk. Det burde jo gi mer smak. Er det noe som kommer til å finnes på CD når den kommer? Ja, det gjør han vel. Men det kommer jo litt an på hvordan materialet ser ut når vi setter i gang i studio. Da vil vi jo velge ut det vi liker best. Og...
var jo så vidt inne på Dead Kennedys og sånt, om dere hadde inspirasjon derifra. Det hadde dere ikke noe særlig. Er det noen dere har hentet inspirasjon fra? Noen spesiell musikktype eller... Ja, hvis jeg sier Red Hot Chili Pepper, så er det i hvert fall dekkende for meg. Noen som vil ha med noe annet, eller? Nei, litt YouTube. Det er ny musikk, altså. Den nye bølgen. Ja, det blir en del sånn Manchester, Stone Roses og litt sånn, og litt av den stilen. Jeg føler vi deler oss i to stiler på en måte, liksom. Litt, det vi spilte nå var liksom litt mer sånn folkaktig, med sånn kassagitarmusikk. Så har vi på en annen side har vi litt sånn mer funky sager. Det er rytmen liksom er viktigast på en måte. Ja. Du har to inspirasjonskilder nesten, eller du kan spille i hvert fall to typer musikk. Nei, det er litt feil å si det også, synes jeg. Altså, jeg kan si... Vi spiller, ja, det er vanskelig å komme inn på liksom hva slags type musikk ja. Vi spiller med. Vi spiller det vi liksom kommer på, det vi synes er bra, og det er liksom, det går jo an å si hva du hører på selv, hva du er inspirert av og sånt, men liksom, det er vanskelig, synes jeg, å si hva musikk vi spiller. Vi prøver å få det til å svinge og fenge. Jeg prøvde å gjøre det litt vanskelig for dere, altså. Men det er et spørsmål som av og til bør komme med, bare for, siden dere ikke er ute med noe som folk kan gå og høre og kjøpe akkurat nå, så hvorfor ikke la dere presentere dere litt selv, da? Jeg håper dere kommer til Stavanger og spiller her snart. Ja, det håper vi også. Det burde vel klart til skapet kunne ordne som promotion. Ja, det er vel i gang. Det er i gang, ja. Ja, og delt ut litt demoer. Stavanger publikum vil fylle med altså på når dere kommer. Det må de nok, ja. Bare lage en eller annen artig plakat, så kan man ha blikkfang. Det er også en viktig del av markedsføringen. Inntil den tid så er det jo bare på RTV dere har spilt live i Stavanger, altså. Ja, bortsett fra NM i rock på Folkland. Ja. Det var altså LO i rock. Ja. Ja. Var det en sang dere bidro med der, eller? Det var en sang, ja. Det var så mange band. Ja. En sang som er fjernet fra repertoaret nå. Da. Hvordan gikk det? Det gikk... Hvor plass kom dere på? Den som hadde visst. Liste ble for lang. Ja, det var jo bare de tre beste som ble kåret. Nei, seks beste. Åja, så vi kom sikkert på 7. plass, tenker jeg. Nei, det vet jeg ikke. Det er 20. Men stiller dere en sånn konkurranse som det er LO Rock? Er det har noe for seg? Stille bandet opp, og så spille en sang hver for så kåret. Altså... Det der opplegget som var den gangen, det var vel kanskje ikke det beste. For først skulle vi spille tre sanger, så var det to sanger, så fikk vi bare spille en sang hver, for det ble så mye. Ja. Men folk kom, i hvert fall masse band som får lov å komme ut, som ikke hadde fått kommet ut til vanlig, får lov å spille, altså, men om du kan si at rangerer de nummer 1, 2, 3, altså, det er jo heller tvilsomt. Da. Det er jo veldig subjektivt. Vet dere, har noe i sannhet til Rogalandstoppen? Har dere prøvd å gå mot den, gitt i noen musikk? Vi var innom en liten runde. vi prøvde oss med den første sangen på demoen da. Og den gikk inn, og var inn en veke og gikk ut igjen neste lørdag. Det var vel litt med at folk ikke får kjøpt musikken å gjøre, tror jeg. Ja... Jeg tror også, det var jo en veldig sånn rolig sang. Ikke noe sånn typisk at folk henger seg på med en gang, liksom. Og så der går det jo også ut på at folk ringer inn, liksom, så... De sangene der varte jo bare 3 minutter, liksom, så kom andre band med sanger som var i 7 minutter, vet du, men... De fikk jo veldig mange sanger. Skal ikke prøve å unnskylde oss, altså, men jeg tror nok vi hadde spart, eller gjort det bedre om vi hadde tatt en annen sang på den demoen, altså. Ja, når vi snakker om demoer, og prøv dere med en sang til, siden dere har gitaren liggende her på gulvet. Vi prøver å lukte ut av så mye som mulig av de som er her. Det vil i hvert fall virke som god reklame. De som har sett på studiekonserten vår synes at det virker naturlig og greit, og de synes de får et godt inntrykk av bandet på den måten. Så jeg tror nok dere også gjør et godt inntrykk. 1, 2, 3, 4...
Dette kanskje også noen kan forvente å høre på plate etter sommeren. Ja, det vil jeg tro. I en litt annen drakt og en litt annen takt. Nei, ikke takt. Ja, den, det er ikke urimelig det. Kanskje fortelle at bassen deres er en NRK-kjendis uten helt å ta med hvorfor han er det. Ja, han er vel det. Ja. Skal vi hente inn manageren deres et øyeblikk og få han til å stå for utdeling av kassetter? Jeg går ut ifra at det er en del av våre seere som har stått spent og ventet nå på om dere også har noe å gi vekk. Og dere vil gjerne gi vekk demokassetter, signert alt på det. Ja, det er stor stas å få den i stua, tenker jeg. Det tror jeg også. I hvert fall det sjeldneste vi har gitt vekk til nå. Ja. Trykt opp i et opplag av 30, så vi skal få gode samlerverdi. Ja. Ja, vi har faktisk fått med oss manageren også. Han kom nettopp her i studio. Jan Våland Johannesen. Du er ikke bare manager, men du er mer plateselskap egentlig enn manager. Ja, egentlig så ser jeg ikke på meg selv som noen manager for bandet. I det siste så har jeg fått et visst inntrykk av at jeg har litt den rollen også, i og med at jeg er rundt og deler ut demoer til radiostasjoner og stokker da, så jeg kom innom her forleden. Og ellers prøver å skaffe litt spiljobber her i byen da. Før vi fortsetter med California, raskt First Records plateselskap, hvordan har du kommet på sånn en elleville idé? Nei, sagen var at jeg hadde lyst til å starte et eget firma og har drevet med musikk, spilt selv i band og i mange år. Og fant du det at det finnes jo veldig mange band og artister her i Stavanger og Sandnes distriktet, men ingen plateselskaper eller ingen egentlig etablerte da. Da har jeg begynt å komme litt nå det siste året, så du kan si jeg er bare en del av mye annet også, og skjer nå for tiden. Du regner med at du kan gjøre deg et levebrød av dette, altså? Det er jo det jeg satser på, og mener det skal være et grunnlag for det. Men ok, over til California. Det er det første bandet på labelen din der. Ja, jeg hadde en, så han, Joni nevnte, en spørreundersøkelse i hos instrumentforhandler et skjema som jeg delte ut for å få kontakt med bandet. Så jeg fikk ikke så veldig mye respons, men jeg fikk to demoer og litt flere skjemaer. Når jeg hørte jeg satte på demoen til California Uberade, så ble jeg temmelig positivt overrasket over hvor bra jeg synes det var. Og positivt, nå skal du få skryte litt. Nå må du fortelle, hva er potensialet til disse guttene her? Hva, de har markedet foran seg, mener du? Ja, altså, jeg synes de er veldig gode å kombinere originalitet med noe som kan være salgbart, sånn at jeg vil ikke kalle det for kommersielt sånt, for med kommersielt så tenker jeg på at da er det kun rettet mot salg. For det er også, jeg synes de er veldig flinke å snekre sammen låter da, for å si det sånn, og variere litt. De har jo kanskje en stil de kjører, men de er veldig flinke til å bruke alle spekter av musikk innen denne stilen sin da, og de har et som sagt, originalt preg, synes jeg. Variert og originalt. Hvem er det som kommer til å produsere plater? Det er vel egentlig like mye spørsmål til dere som til plateselskapet, men hvem er det? Er det dere, eller kommer plateselskapet til å finne frem en produsent? Akkurat det har vi vel ikke tenkt så mye på. Selve hvem som skal være produsenten. Det blir vel egentlig en slags samproduksjon mellom meg og bandet, egentlig. Men det er ingen andre folk inne i bildet, i hvert fall.